Hei alle sammen. Åpne panseret. Koble høyspentledningene fra tennpluggene. Bruk en pipenøkkel nummer 16. Fjern tennpluggene med en tennpluggnøkkel og plasser dem på en arbeidsflate i den rekkefølgen de skal installeres i motoren. Påfør et tynt lag spesialfett på gjengenes overflate på nye tennplugger. Bruk en pipenøkkel nummer 16. Skru på nye tennplugger og stram dem. Koble høyspentledningene til tennpluggene. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.